Karo, hvordan var det å spille kamp på en så spesiell dag etter en så spesiell natt? Det er selvfølgelig spesielt å spille match når sånne ting skjer. Så for min del så handlet det mye om å gå til der og sørge for at de som var på stadion hadde lyst til å være her og følte seg trygge. Her kan man være det man har lyst til å være etter det som skjedde i natt. Du har lagt ut en melding på sosiale medier som har fått veldig, veldig mye respons i dag. Hvordan opplever du det selv? Jeg har helt ærlig ikke vært på telefonen etter at jeg la den ut. Jeg la den ut fordi det var det jeg hadde på hjertet. Fordi det var veldig tøft å oppleve det som skjedde. Så for min del så har jeg ikke fått så mye med meg hva som eventuelt har fått respons. Det er selvfølgelig hyggelig hvis folk engasjerer seg og føler at min stemme kan være med på å gjøre en forskjell. Jeg føler at i dag, uavhengig av hva man sier, så blir det veldig lite viktig i den store sammenhengen når noen klarer å hate mennesker for den de er, så mye at de velger å gå og drepe dem. Ja, fordi de ønsker å vise kjærlighet til den de elsker. Hvordan opplever du responsen her på Ullevål i dag da, med masse barn og unge? Du ser folk har liksom tatt byen litt tilbake igjen. Hvordan oppleves det? Jeg synes det er veldig fint at det var så mange som møtte opp, selv om det ikke ble publikumsrekord, så føler jeg liksom at det var veldig lite viktig. Med tanke på at det var inngangen fra NFF sin side, så var det veldig lite viktig i dag. Så jeg er veldig takknemlig for at de 12.000 som kom, turte å komme. Man vet jo at det sikkert var forbundet litt frykt når det på en måte snakkes om terror. Jeg håper at de som var her i dag kjente seg trygge og koset seg på kamp.